Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere! Så starter vi! Hei! Du hører på Snipp, Snapp, Snute, og jeg som snakker heter Sveinung. Vet du, når jeg skal slappe av litt, og bare kulen, så liker jeg å gå i skogen. Åh, det er så stille og rolig der, og så lukter det så deilig, særlig om morgenen. De gangene jeg skal kose meg ekstra mye, så tar jeg med meg lommelykt, sovepose og alt jeg trenger, og sover i telt. Det er deilig det. Kanskje du har gjort det før? I dag skal jeg fortelle om to gutter som måtte sove over i skogen, men ikke fordi de ville, men fordi de hadde gått seg vill. Og inne i skogen møtte de på noen skumle troll. Det eventyret heter Trollene i Heddalskogen. Du kjenner det kanskje ikke fra før, og det er jo ekstra spennende. Det er et gammelt folkesagn som finner sted i Gudbrandsdalen. Der, som i resten av landet, trodde de at i skogene, der gikk det troll. Ja, det kan hende at det er noe av dette her som er litt skummelt, men jeg lover at det ender veldig godt. Og om du vil, så kan du kanskje høre eventyret første gang sammen med en voksen eller noe. Da er det på tide å starte, men først må vi si de magiske eventyrordene sammen. Så da teller jeg til tre. En. To, tre. Det var en gang. På en plass oppe i Vågå i Gudbrandsdalen bodde det en gang i gamle dager et par fattige folk. De hadde mange barn, og to av sønnene, som var gamle nok, måtte ofte gå ned til bygda for å tigge. Derfor var guttene også veldig godt kjent i skogene og skogsstiene i bygda. Heddalen. En gang de skulle til Heddalen for å tigge, bestemte de seg for å prøve en ny sti. De var lei av den samme gamle ruta. Ja, de gikk, og de gikk. Og de gikk, og de gikk, og de gikk. Helt til de oppdaget at de var kommet inn i den mørke og skumle Heddalskogen. Da de skjønte at de ikke ville komme fram til Heddalen før det ble kveld, bestemte de seg for å overnatte i skogen. Da ga de seg til å hente ved, gjøre opp et godt og varmt bål og bygge en gapahuk av granbar. For de hadde med vesleøksa. Og så rev de opp lyng og mose som de gjorde til en skogsseng. Helt utslitte la de seg på lyngen og skulle til å sovne, da de plutselig fikk høre en lyd. Det snøftet og snuste så det hørtes ut som en megastøvsuger. Guttene ble redde og la øret til veggen av gapahuken for å lytte mer. Hva er det, bror? Jeg er ikke sikker. Det kan være en bjønn, og det kan være skogstroll. Å hjelpes! Ikke la det være skogstroll! Ikke la det være skogstroll! Neida. Du skal nok se at, men akkurat i det han skulle si at det ikke var noe å være redd for, så... Det lukter kristenmannens blod her. Så hørte de et steg, så tungt at jorden skalv under det. Gud, hjelp oss! Hva skal vi gjøre? Sa den yngste av brødrene.
Du blir her og pakker alle tingene våre. Vær klar til jeg kommer tilbake, for da må vi løpe i en heidundrende fart. Hvor er vesleøksa? Den er der under lyngen, sa minstebroren. Og eldstebroren tok med seg øksa og gikk inn i skogen mot der hvor trollene var. Trollene luktet ham med det samme og kom settende. De var så store og digre at hodene deres var jevnhøye med furutoppene, men de hadde bare ett øye på deling, alle tre, og det byttet de på å bruke. De hadde et hull i pannen som de la det i, og styrte med hånden. Den som gikk foran, han måtte ha det, for ellers så visste de jo ikke hvilken vei de skulle gå. De to andre hang bare etter i halen på den første. «Løp det du har!» ropte den eldste broren, «men ikke løp for langt! Før du ser hvordan det går! Siden de har øyet så høyt, så har det vondt for å se meg når jeg kommer bak dem!» Ja, lillebroren løp føre og lokket trollene med seg. Samtidig kom den eldste gutten bak trollen igjen og hogg til det bakerste trollet i foten, så det slo opp et forferdelig skrik. Og trollet som gikk først ble så skremt at det skvatt og slapp øyet. Den eldste broren var ikke sen med å plukke opp øyet. Åh, det var større enn et bilhjul. Lyste blått av seg selv i mørket. Og da den eldste broren tittet inn i øyet, var det som om natten ble til lyse dagen. Han kunne se i mørket. Da trollene merket at han hadde tatt øyet fra dem, og at han hadde skadet en av dem, tok de til å true med alt det vonde de skulle gjøre med ham, om han ikke straks på timen ga dem igjen øyet. «Du skal gi oss tilbake det øyet, eller så skal jeg mose deg til fillebiter og gi deg til hundene mine», sa det første trollet. «Om du ikke gir tilbake det øyet, så skal jeg knipse av deg hodet og bruke det som dørstopper når jeg kommer hjem», sa det andre trollet. «Ja, om du ikke gir tilbake det øyet, så skal jeg kjøpe alt godteri og alle lekene du ønsker deg, og så og kose og klemme deg til vent, det ble vel litt feil», sa det tredje trollet. «Åh, tulling!» «Ja, uansett, så skal jeg være veldig streng og bestemt!» De to andre trollene så bare oppgitt på hverandre. «Jeg er ikke redd for dere rumpetroll», sa gutten. «Når jeg har tre øyer alene, og dere ikke har et eneste ett?» «Får ikke vi øyet vårt igjen på timen, så skal jeg forvandle deg til stein på flekken!» Men gutten sa at han hverken var redd for trusler eller trollskap. «Lar dere ikke meg og broren min være i fred, så skal jeg hogge til dere alle tre rett i foten, og ikke nok med det. Jeg skal kløyve dette her øyet deres i to også.» Da trollene hørte det, ble de livredde og tok til å si pene og fine ting til gutten. De ba så pent de kunne om at han ville være så snill og gi dem igjen øyet, så skulle han få både gull og sølv og alt han ville ha. «Ja, vi skal hente så mye gull og edelstener at du ikke får med deg det halve engang», sa det første. «Ja, og så mye mat og drikke at du klarer ikke å spise opp en tredjedel engang», sa den andre. «Ja, og ikke bare det. Du skal få en full flaske med fis», sa det tredje trollet. «Hæ?» sa de andre trollene i kor, og gutten, han kunne bare si «Æsj, flaske med fis!» «Du vil ikke ha det? Å nei! Nei vel, et godteribasseng da!» Ja, det syns gutten var mye bedre, men han ville ha tingene først, og han sa at hvis en av dem ville gå hjem og hente så mye gull og sølv at han og broren fikk posene sine fulle, og to skrepper fulle med mat og en bærepose hver fullt med godteri, så skulle de få øye.
Trollene klaget og søt, og sa at ingen av dem kunne gå når de ikke hadde øye å se med. Men så ga en av dem seg til å skrike på kona, for de hadde en kjerring på deling alle tre. Konemor! Konemor! Ja! Du må gjøre oss en tjeneste! Hva da? Ta med deg to store sekker med gull, en haug med mat og to bæreposer med godis. Ah, ja vel. Det varte ikke lenge før hun var der. Da hun fikk høre hva som hadde skjedd, begynte hun også å kjefte og smelle. At det var da som at dere to menneskefjerter er noen rumpenisser, noen tullefjomper og to dåsemikler av noen fehuer. Pass deg, du konemor. Ellers så roper jeg på resten av brødrene og søstrene mine, over 20 til sammen. Og de skal ta med seg hver sin øks og kakke og hakke på føttene dine til øyet ditt spretter ut også. Og da får vi se hvordan det går med dere. Etter at den eldste broren hadde sagt det, ble trollene livredde. For de kunne ikke holde ut tanken på at det skulle komme 20 til av samme sort. Se her. Her er øyet deres. Takk. Takk. Takk, sa trollene. Bø, sa broren og gjorde et byks mot dem. Og med det løp trollen så fort de kunne hjem og låste døren. Og etter den dagen har det ikke vært et eneste troll å se i Heddalskogen, hverken dag eller natt. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Syns du det var skummelt, eller? Ja, jeg husker at jeg syntes dette eventyret var ganske skummelt da jeg var liten. Men det ender jo så veldig godt, da. Og det fikk jo gull og godteri og masse mat. I det gamle eventyret så fikk de egentlig gull og to stålbuer. Men jeg har alltid likt best å si at de fikk godteri, for at jeg er så glad i godteri. Og så har jeg ikke brukt for noe stålbue heller. Tusen takk for at du hører på Snipp, Snapp, Snute. Jeg blir så glad når jeg får høre fra dere at dere liker eventyrene våre. Jeg håper dere fortsetter å skrive hilsener og tegne tegninger. Det er så hyggelig å få. Og til dere voksne, jeg håper dere liker og deler på sosiale medier og gir oss 5 stjerner på Apple Podcast. Det er den beste måten dere kan støtte oss på. Men nå er denne episoden over, så da teller jeg til 3, og så sier vi ha det på snipp, snapp, snutemåten sammen. 1, 2, 3. Snipp, snapp, snute. Så var denne podcasten ute!